Ja, president, jeg beklager hvis jeg er utydelig i debatten. Poenget er at det er ikke bare der man deler opp en seksjon og lager flere boenheter man har hyblifisering. Man har også hyblifisering hvis nabohuset bebos av 10 studenter. Men forskjell på at det bor 10 studenter eller en familie på 10 er ikke alltid like tydelig, og det er derfor jeg sier at dette krever en gjennomgang. Det er ikke alt man kan regulere gjennom arealpolitikken, plan- og bygningsloven, fordi dette er en ganske stor problemstilling som har flere sider. Så mitt poeng var ikke å forvanske debatten, men å forklare at det kan være ganske komplisert å regulere hvem og hvor mange som kan bo i ulike enheter.